Da skal vi se litt på sparing og sparekalkulatorer. Etter at vi har gått gjennom en budsjett- og regnskapsperiode, så ser vi kanskje at vi har fått litt penger til overs. Og penger vi får til overs kan vi spare, slik at vi får råd til større utgifter som vi vet vil komme senere. For eksempel så er det sikkert mange av dere som planlegger å flytte på hybel og studere kanskje, eller gjøre andre ting. Og da trenger dere penger til det. Så da kan det være lurt å spare litt. Og da finnes det ulike måter å spare på. En sparekonto i banken gir ofte bedre rente enn en vanlig bankkonto eller en vanlig brukskonto. Så det kan være lurt å undersøke hvilke tilbud banken har når det gjelder sparekontoer. Så finnes det også et tilbud til alle under 34 år som kalles for BSU, som står for Boligsparing for ungdom. Og der kan dere nå spare inntil 20 000 kroner i året, men maks er 150 000 totalt. Men det som er så bra med det, er at dere får 20% av sparebeløpet i skattefradrag. Så hvis du setter inn 20 000 kroner på en slik BSU-konto et år, så vil du få 4 000 kroner i fratrekk på skatten. Så det blir 4 000 kroner mindre å betale i skatt, og det er veldig mye egentlig. Det er også noen som sparer i aksjer eller aksjefond, og det gir ofte høyere rente enn en sparekonto i banken gir. Men det er også større risiko for å tape pengene. På nettsidene til de ulike bankene så ligger det sparekalkulatorer som vi også kan bruke for å beregne hvor stort sluttbeløp vi får hvis vi setter inn et bestemt beløp over flere år til en bestemt rente. Jeg har satt inn et eksempel her. Nettsidene til dnb.no. Hvis vi går inn der og klikker på sparekalkulator, så kan vi se hvordan en sånn sparekalkulator ser ut. Da må jeg bare flytte litt på bildet her. Her ser vi eksempel på hvordan en sånn sparekalkulator kan se ut. Her kan vi da føre inn hvor stort månedlig beløp vi ønsker å spare. Kanskje vi ser at vi har råd til å sette av 1300 kroner i måneden. Og så sparer vi over, ja, la oss si at vi sparer over 4 år da. Og så gir banken ganske god rente. Vi får faktisk 3% i rente. Og hvis vi da sparer 1300 kroner hver måned over 4 år, så ser vi da at sluttbeløpet vi får da er 66.325 kroner. Så slike sparekalkulatorer ligger på de aller fleste nettsidene til de ulike bankene, så der er det bare å gå inn og prøve å finne ut hvor lenge du kanskje må spare, og hvor mye du må spare i måneden, sånn at du får råd til det du sparer til. Vi skal se på noen andre eksempler her også. Og da ser vi på eksempler med sparing i bank. For å finne ut hvor mye et beløp på en konto har vokst etter et visst antall år, så kan vi regne på den måten her. Se hvis jeg får plass. Jeg skal ta og flytte den her, så skal vi se, her har vi en liten måte å regne på. For å finne ut hvor mye et beløp har vokst etter et visst antall år, så tar vi innskuddet, altså det vi satte inn i starten da, av perioden, så ganger vi med vekstfaktoren til renta, og så opphøyer vi den vekstfaktoren i det antallet året som vi sparer. Det er litt repetisjon av prosentregning av det her. Når vi holdt på med prosentregning, så kalte vi det her for prosent over flere, prosentvis økning over flere perioder, tror jeg. Vi skal se på et eksempel. Her har vi et eksempel der vi har et beløp
på 10 000 kroner jeg satt inn i banken, og renta er 3% i året. Og så lurer vi da på hvor mye har det beløpet vokst etter 8 år i banken. Da må vi først finne vekstfaktoren til de 3%. Og hvis dere husker, så finner vi vekstfaktor på den måten her. Vekstfaktoren når vi har økning, det er 1 pluss prosentfaktoren, altså 1 pluss 0,03. Og da blir vekstfaktoren 1,03. Og så regner vi da på den måten jeg viste dere i stad. For å finne ut hvor mye beløpet har vokst til etter 8 år, så tar vi innskuddet 10 000 kroner, ganger med vekstfaktoren, opphøyd i 8, som var det antallet det skulle stå i banken. Og da ser vi at etter 8 år så har de 10 000 kronene vokst til 12 668 kroner. Men så kan det jo også tenkes da at vi sparer, setter inn flere beløp etter hverandre. At det er ikke bare ett enkelt innskudd, men vi setter inn flere innskudd etter hverandre på den samme kontoen. Og for å finne ut hvor mye vi får da, så må vi regne litt mer. Her har vi et eksempel med Frida. Hun har funnet ut at hun kan sette av 5000 kroner i året. Og det har hun tenkt å gjøre i 3 år. Og i banken så får hun 2,5% rente. Og så skal vi finne ut hvor mye har Frida like etter den tredje innbetalingen i tredje året. Da må vi igjen finne vekstfaktoren først. Så vekstfaktoren til 2,5% regner vi på samme måte som i stad. 1 pluss prosentfaktoren. 1 pluss 0,025. Det vil gi deg en vekstfaktor på 1,025. Så kan vi da tenke oss at i starten på det første året så setter Frida inn 5000 kroner. Og på slutten av det første året så får da Frida en del rente i tillegg på de her 5000 kronene. Så når det første året er omme, da finner vi ut hvor mye vi har på konto ved å ta 5000 kroner, gange med vekstfaktoren på 1,025. Og da finner vi at etter det første året så står det 5125 kroner på kontoen til Frida. Men så setter da Frida inn 5000 kroner til på starten av det neste året. Så da må vi legge på 5000 kroner til på det som allerede står på kontoen. Da får vi 10125 kroner. Så står disse 10125 kronene på kontoen et år og genererer mer rente. Så ved utgangen av det andre året så finner vi ved å gange med vekstfaktoren igjen at det er 10378 kroner som står på kontoen nå. Så kommer det tredje året. Det tredje året begynner, og Frida setter inn enda 5000 kroner til. Så da blir det totale beløpet som står på kontoen til Frida 15378 kroner. Og i oppgaven her så er det det som er svaret. For vi skulle finne ut hvor mye som sto på kontoen like etter den tredje innbetalingen. Vi skal altså ikke finne ut hvor mye som står etter slutten av det tredje året, men like etter de siste 5000 kronene har blitt satt inn. Det var altså to eksempler på hvordan vi kan beregne hvor mye vi får, hvor mye penger vi får når vi sparer. Og så har vi sparekalkulatorer på nettet, som vi kan hjelpe oss med hvis det er noe spesielt vi ønsker å spare til, for eksempel.